President, utgangspunktet for denne saken har jeg nok litt vanskelig for å forstå. Det har, så vidt meg bekjent, aldri vært aktuelt å selge friområder på øyene til private. Statsbygg har foreslått et direkte salg til Oslo kommune som naturlig eier av denne type områder, slik de også gjør det andre steder i kommunen. Bleikøya, Lindøya, Nakholmen og Heggholmen er i statlig eie og forvaltes av Statsbygg. Øyene er viktig friområde for Oslos befolkning og er i tillegg ca. 600 festeforhold til hytter. Reguleringsplan for Bleikøya, Lindøya og Nakholmen ble vedtatt i 2018. Formålet med planen er å sikre allmennhetens interesser og gjøre øyene mer tilgjengelige for Oslos befolkning. Samtidig skal planene ivareta hytteeierne sine interesser og verne naturreservater og friluftsområder. Disse eiendommene ligger utenfor Statsbyggs sin kjernevirksomhet, som er å skaffe lokaler til statlige virksomheter. Oslo kommune eier Langøyene, Hovedøya, Gressholmen og Rambergøya, som har mange fellestrekk med de øyene som staten eier. I brevet av 1. november 2018 til Kommunal- og moderniseringsdepartementet anbefalte Statsbygg et direkte salg til Oslo kommune. Departementet ga sin tilslutning i dette i brevet av 4. januar 2019. Statsbygg har ikke fått noe svar på denne henvendelsen, og det har således heller ikke vært noen forhandling, slik representanten fra Arbeiderpartiet synes å tro. Jeg ønsker å understreke at det fra regjeringens side aldri har vært aktuelt å legge øyene ut for salg i markedet. At saken fikk en sånn vinkling når den ble omtalt i Dagens Næringsliv i mai i år, det forstår for deres regning. Statsbygg forvalter for øvrig også andre eiendommer med frilufts- og kulturinteresse, og jeg mener allmennhetens tilgang til disse eiendommene best kan sikres ved kommunalt eierskap, og at Statsbygg også i disse tilfellene kan vurdere direkte salg til de kommunene det gjelder.